Ja, president. Det denne saken dreier seg om jo å gi Medietilsynet en mer uavhengig rolle. Og sånn sett så jo dette et skritt i riktig retning, i den forstand at avstanden mellom den politiske makt og tilsynet av mediene blir større. Så jeg stiller meg litt uforstående faktisk til Fremskrittspartiets utgangspunkt for vurdering av denne saken. Det opplegget som regjeringen har presentert, og som Høyre vil støtte i dag, helt i tråd med tilnærminger som Høyre har hatt tidligere, i forhold til å skape en større integritet rundt Medietilsynet og rundt de beslutningsprosesser som knyttet til konsesjonstildelinger i særdeleshet. Og det kringkastingsfeltets uavhengighet som her det bærende hensynet. Debatten i denne saken mener jeg kan ligge på litt andre punkter enn akkurat det. Debatten kan ligge det behov for noe unntak. For det lagt opp til ett unntak knyttet til riksdekkende konsesjoner. Og ryggmargsrefleksen skulle tilsi at det kanskje ikke var noen grunn til å unnta akkurat de. Når Høyre likevel støtter regjeringsopplegg, så det ut fra en konkret vurdering av hvilke konsesjoner vi snakker om, og hva som faktisk tilfellet. Det knytter seg altså til 2 radiokonsesjoner, som hvis skjebne vil komme opp i en større sammenheng i forhold til digitaliseringen av radiomediet. Og der jo vårt håp at ikke vi skal behøve å ha noen konsesjoner i det hele tatt. Så kommer vi dit, så blir dette en diskusjon om pavens skjegg, rett og slett fordi konsesjonene forsvinner. Da står vi tilbake med én konsesjon, og det TV 2-konsesjonen. Den jo en ny oppfinnelse i den forstand at den ikke lenger en konsesjon i betydningen fordeling av et knapphetsgode. Den en tilrettelegging som ligner mer på et privilegium, selv om det ikke akkurat et ord vi liker så godt i denne sammenhengen, så det tross alt det det Man har altså lagt opp til en forpliktelse hos kabeleierne til å formidle TV 2 på gitte markedsmessige betingelser, riktig nok, men det ikke noen tvil om at det ligger en fordel for et TV-selskap, som altså da har fått dette, og man definerer det som en konsesjon. Det en ganske krevende vei inn i det, og jeg har forståelse for at det vanskelig å bryte kontakten mellom de parter konsesjonen laget mellom, eller inngått mellom, i den avtalen som ligger der, og at man plutselig skulle flytte deler av forståelsen av dette over til en annen instans. Så riktig nok under noen tvil, så har vi kommet frem til at departementets forslag en ganske god løsning i forhold til det praktiske liv. Det andre temaet som bør være gjenstand for litt nærmere diskusjon, jo spørsmålet om listing av idrettsarrangementer. Det noe Høyre synes en god idé. Vi synes det flott at sentrale, viktige nasjonale arrangementer skal være tilgjengelig for alle, uten at det skal behøve å koste noe. Og vi hadde den debatten i forbindelse med kringkastingsplakaten. Når det sagt, så tror jeg det et ganske viktig poeng å ikke ta for mye Møllers tran i forhold til hvilke forventninger man skal ha når det gjelder å få dette til. Og jeg tror man skal ha en ganske strategisk inngang med å ikke være for grådig i utgangspunktet. Det ligger tross alt en inntektsside hos idrettsarrangører på dette som ganske betydelig. Vi snakker om TV-rettigheter som medfører store beløp. Og vi kjenner jo til at når noen skal avholde store idrettsarrangementer i vårt land, så ikke veien lang til staten i forhold til garantier eller tilskudd eller hva nå det skal være. Så det et spørsmål om å finne et balansepunkt som gjør at dette blir håndterlig. Det vil være viktig å koordinere seg med andre land, hvordan de håndterer dette. Men jeg tror også at det vil være fornuftig å gå tilbake til den avgrensningen vi tenkte oss i forbindelse med debatten om kringkastingsplakaten, der dette var knyttet til noen relativt få sentrale arrangement. Så vil jeg i et senere innlegg komme litt mer tilbake til akkurat i dette punktet, og jeg vil også
nærmere kommentere spørsmålet om Medietilsynet kontra Konkurransetilsynet.